Her sitter mennene Thailands politi har arrestert for å være i besittelse av over 240 kg heroin, til en gateverdi av svimlende 94 millioner kroner. Politiet skal ha raidet et hotell etter et tips, og det var her de oppdaget heroinen i kofferten til en av de mistenkte mennene. Den ene mannen som var fra Thailand, og de tre andre som var fra Taiwan, skal ha vært på vei til å smugle narkotikaen til Hongkong.